Vi har en panelsamtale med temaet «Hvordan kan vi balansere mellom å tilpasse oss digitale trender og formidle det tidløse budskapet i evangeliet?» Da skal jeg kanskje utfordre dere tre først. Så langt i dag så har vi hørt veldig få advarsler mot det digitale. Noen de skriker opp og roper opp om hvor farlig og hvor ødeleggende dette kan være for unge mennesker. Men det har ikke dere fokusert på. Er det slik at dette ikke er noe særlig problem, eller hvis voksne foreldre og eller kateketer bare styrer dette på en fornuftig måte, så er det egentlig bare pluss siden av de nye digitale som har kommet. Philip, hva vil du svare på det? Du har ikke vært særlig kritisk eller negativ eller alarmerende, har du det? Jo, nei, jeg har ikke det. Men jeg mener at jeg var innom fallgruver også, i starten i hvert fall, av foredraget, og det vi må passe på. Jeg mener vel også at jeg nevnte dette med at jeg er jo egentlig ikke for at barn og unge under en gitt alder bør ha tilgang til disse systemene eller disse sosiale mediene, men det har dem, i hvert fall erfaringsbasert for min del. Det er det jeg opplever i skolesammenheng og på foreldremøter og FAU-møter og andre steder da. Men at det er, ja, det ligger jo litt i spørsmålet, det ligger i alt det vi har snakket om i dag, alt med måte. Vi skal selvfølgelig ikke flytte hele undervisningen vår pensum over i noen digital form. Vi er stolte av, og på Sankt Sunniva skole så er det jo et ordtak som går igjen, som er at vi skynder oss langsomt, og vi er stolte av å gjøre det på gamle måten. Og det skal vi være. Vi må bare passe på at vi ikke faller helt av, og prøve å holde oss oppdaterte. Negative sider, det står det mye om, skjermbruk, alt dette, det kjenner dere sikkert til. Det er heller ikke det jeg sier at vi skal øke, eller gjøre mer av. Jeg sier bare at hvis vi gjør det, så må vi gjøre det riktig. Og så må vi i hvert fall utnytte den skjermtiden som de allerede benytter, med eller uten oss. Kanskje vi kan endre litt på den, og gi den et mer tidsriktig budskap da. Ja. Martha, samme spørsmål. Takk. Jeg er jo veldig enig med det Philip sier. Vi får begynne der. Og så kan jeg vel legge til at jeg tenker vel at dette er verktøy som er der, og som vi kanskje må tenke på som verktøy, først og fremst, hvis vi tenker på katekesen. Og så tenker jeg vel at det er sånn som med alle andre ting, at det kan brukes på ulike måter, og misbrukes også. Så det er vel litt sånn min inngang, som vel ikke hyperkritisk, det har du tatt rett i, men det er vel kanskje litt sånn avmålt og avventende, men samtidig også med bevissthet om at for det første så er det veldig mange ting i vår hverdag som er digitale, og altså sånn ruta-billetten min for å ta TV-en hjem, den er på mobilen min. Det kan jeg være kritisk til eller ikke, men sånn er det på et vis. Så det er jo litt sånn pragmatisk til dem, ikke, at dette må vi forholde oss til delvis. Og dermed må vi forholde oss til det på en bevisst måte da, kanskje mer enn nødvendigvis kritisk, men så som jeg var inne på, så tenker jeg at det er litt sånn Ole Brumm, vi må både ivareta liksom disse nære fysiske møtene hvor vi legger vekk mobilene og bare er til stede sammen, og i kirken også, ikke sant? vi er til stede under messen som Anna Kjem snakket om, men samtidig være åpen for at de menneskene som kanskje er syke og ikke har anledning til å klare å komme seg i kirken, de kan følge med på en messe på nett. Og det er ikke det samme i det hele tatt. Men det er jo på en måte bra det også. Ja, så det er litt sånn dårlig og rotete svar, men det er ikke ubetinget kritisk. Det er egentlig ikke. Da jeg var skoleprest fra 2010 til 2016, så var det et nydelig bilde som vi jobbet med, og det var skole, familie og kirken, eller menighet. Så de tre, enighet, vertikal treenighet,
på sentral treenighet, kan vi godt kalle. Så disse tre delene trengs å samspille mye mer. For eksempel at skolen er der, det skal ikke være helt uavhengig av hva kirken er. Så familie, skole og kirke eller menighet trenger å samspille mer for at dette blir lettere for barn. Og da tenker jeg også på for eksempel når barn får undervisning. Og da er det også veldig fint at foreldre også er med på det. For eksempel jeg prøver å si til foreldre i min menighet at når barn kommer i katekesen, la dem få lov å sitte sammen, i stedet for at de sitter et barn der, en ungdom der. Ok, de kommer sammen, de bråker litt, men at de kjenner at de er i kirken sammen, men familie kommer sammen. Det er bare ett av eksemplene. Så det jeg tenker at disse tre gruppene trengs å jobbe mer sammen. Selvfølgelig, man kan ikke unngå alle tingene som Philip nevnte også. Og derfor liker jeg veldig godt spørsmålet nummer to, som tar opp dette åndelig integritet. Så som prest så er jo det veldig viktig for meg. Og jeg kan bruke et eksempel. Når en kvinne er gravid, så vet en kvinne at for at barnet mitt skal ha det godt, så er det visse ting jeg må holde avstand fra. Ikke alkohol, ikke røyking, mindre stress, eller ikke stress i hele tatt. Disse vil påvirke mitt barn veldig fort. Vi mennene, vi observerer, men kvinnen, de merker det veldig fort, og barnet merker det. Så derfor når vi selv er sunne, så vil det påvirke barnet direkte. Og derfor fra oss som katekete, som prester og så videre, så trenger vi selv å være sunne på dette området. Og det nevnte jo Martha, at ok, vi selv trenger å legge fra oss mobilen. Vi kan sitte i kirken og be med mobilen, men hvis vi selv bare ser oss en gang, at vi sitter bare og ser på Facebook eller andre ting, så kan det også være fra dem den ene gangen. Så det er i alle fall for meg at vi selv er sunne og være gode forbilder, men samtidig så disse tre gruppene samspiller mer for at vi kan bygge noe ordentlig godt sammen. Takk. Takk til dere så langt. Nå er det slik som ikke alle dere vet at St. Sunniva skole har vært en foregangsskole i Oslo. Hvor mange år er det siden dere nektet mobiltelefoner i skoletiden? Det er lenge siden. 10 år? 8? Ja, 8 år. 8 år siden. Og nå nettopp har Oslo kommune gjort det samme etter de årene. Det andre som St. Sunniva gjorde, de sa vi skal ikke slutte med lærebøker, vi skal fortsette. Og så var det mange skoler som bare hadde skjermbruk. Og nå har det også sluttet. Man har jo gått i Norge nå tilbake til litt mer tradisjonelt, men så er jeg en meget gammel mann, eller jeg nærmer meg 70. Jeg var jo vant med å undervise katekese. Så virker det, og kanskje noen av dere kjenner dere igjen, dere føler et press til å bruke fancy digitale ting, som om det ikke skal være godt nok, sier man som har 10 konfirmanter, og ha en fruktbar, fin samtale med disse konfirmantene, skal det ikke være godt nok lenger? Det er på en måte den motsatte spørsmålstillingen. Er det på en måte nødvendig å bruke noen digitale hjelpemidler, fordi ungdommene i vår tid, og også barna, er så vant, men da kommer man ikke frem til det uten å bruke disse moderne tingene? Da har jeg snudd spørsmålstillingen litt på hodet, og stiller til tre innlederne samme spørsmål i samme rekkefølge. Er det nødvendig, føler dere, å ikke for mye der, men å bruke noe av dette, eller er det i hvert fall nyttig å bruke noen digitale hjelpemidler? Philip. Det enkle svaret på det er jo ja. Også basert på det Maria sa innledningsvis, og hva forventningene til oss nå er. Vi må jo prøve å nå målgruppen vår også der de er, og fordi vi vet at de også er da på disse mediene, så er det veldig viktig å prøve å tilpasse noe av innholdet, ikke alt,
litt av innholdet til der de også for å nå ut til flere, for å kanskje treffe de som ble nevnt i sted, som ikke har anledning til å komme like ofte på samling eller stille opp i messe. Det er mange grunner til at det viktig. Og fra et pedagogisk perspektiv, det helt riktig at St. Sunniva skole har gått bort fra å ha nettbrett undervisning på barnetrinnene. St. Sunniva skole er fortsatt veldig bevisst på at man må ha digital kompetanse jo høyere opp du kommer, og mye av arbeidsformene elevene våre møter på videregående og høyskole og universiteter er på data. Og derfor så, igjen, alt med måte, som jeg innledet med i stad, men det må gjøres i riktig rekkefølge, og det må balanseres da. Så ja, er det enkle svaret. Til en viss grad så mener jeg absolutt at man bør prøve å fornye noe, eller se på muligheten for å nå ut til enda flere, som en del av vårt oppdrag, som en del av vårt kall, uten at jeg har noe fasit på hva det er. Du, Martha, du har jo jobbet flere år med konfirmantkatekese i St. Hallvard. Hvordan vil du svare på mitt spørsmål ut fra det, og ellers hva du tenker? Er det på en måte nødt til å bruke en del, eller en hel del av dette nye? Vi skal jo ha litt sånn paneldebatt, var det ikke det? Er det greit hvis jeg er litt uenig? Så jeg sier nei, jeg, bare for å være litt kontrær. Og så tenker jeg det er lurt å være litt spesifikk. Men hvis du spør meg spesifikt i forhold til katekesesettingen med konfirmanter, så i undervisningen vår, så tenker jeg egentlig to ting. Det ene er at nei, jeg tror ikke det er nødvendig å bruke digitale virkemidler i undervisningen mens vi er sammen i kirken. Så det er det ene. Og av det så hører dere at jeg begrenser det litt, sant? For jeg mener at vi må bruke det for å kommunisere med dem utenom. Hvordan skal de ellers vite når de skal komme? Altså, vi møter ikke alle på kirkekaffen, sånn er det ikke. Og vi rekker ikke å gå rundt og si fra til alle personlig. Og brevpost fungerer veldig dårlig i dag, ikke sant? Sånn at det er en digital kommunikasjon allerede som finnes, og hos oss er det Spond, og det er det vår fantastiske katekesekoordinator Huin som står for. Og det fungerer veldig bra, da ser vi hvem som kommer og ikke, og de kan spørre om ting og bli minnet på å ta med ting og sånn. Så vi har digital kommunikasjon for det praktiske som det må være rundt, og der tenker jeg at vi kanskje kan bli bedre på å mellom disse fysiske møtepunktene, når vi ikke sitter sammen, faktisk bruke det bedre og kanskje dele videoer, ha små Kahoot-ting som skjer. Altså, jeg tror det er et enormt rom for å gjøre mer utenom undervisningsøktene, men i de få timene hvor vi er sammen i et rom, så tenker jeg egentlig tvert imot. Og det er det andre poenget egentlig, som er at jeg tenker at vi må være litt forsiktige med en sånn gamle måten tradisjonell. Hvis vi tolker det som sånn skoleforedrag, så er jeg svært imot. Da er jeg liksom radikal i andre veien. For jeg er helt imot det også, egentlig. Jeg tenker at vi må finne andre måter å lære på. Ikke sant? Vi trenger deltakelse. Det er flere som har snakket om det. Og Maria også hadde jo det i dette som hun nevnte. Det handler jo ikke bare om å ha skjerm, men det er noe med hvordan møter vi det hjemme. Så da er det som er det andre poenget, egentlig, at vi må inkludere for det til å bli deltakende. Og det betyr for meg i katekesen med konfirmantene praktisk inkluderende aktiviteter, deltagende metoder. Og så må man finne ut hva betyr det. Det kommer an på gruppen, ikke sant? Men jeg tenker prostipløpper og grupper hvor de beveger seg rundt stasjoner, fysisk i et rom. Så gammeldags, ja. Men samtidig ikke sånn foredrag. Men så tror jeg at for å kunne ha en relasjon og kommunisere, så må vi kjenne hverandre. Og hvis det er en viktig del av livet til de jeg har katekese sammen med, som foregår på ulike sosiale medieplattformer på internett, så er jeg ikke en veldig god kateket hvis jeg ikke i det hele tatt er interessert i det. Det er Patrik Kjem å svare på det samme, og da kan dere gjøre klar hvis dere har noen spørsmål eller innspill korte, som sagt, så kan dere få komme med de rett etter Patrik Kjems svar her. Da er det ja og nei, hva skal jeg si? Det er jo viktig, som Maria startet med å si fra Vatikanet, så sier at dette er noen vi omfavner, hvordan vi skal gjøre det på en god måte, er jo utfordringen. Det jeg savner er jo som prest, er jo at hvordan vi prestene og presteskapet kan bli snakke mer også om dette.
slik at man kan ha felles arena til å gjøre ting. Et eksempel. Når man ikke har en sangbok, bør man bruke prosjektor til å ha sang. Noen sier ja, noen sier nei. Ok, ja og nei. Og jeg som kommer inn, og så fordi de ikke har, og noen bruker allerede og synes det ikke er bra, da er det veldig vanskelig. Ja. Og da er jo disse områdene ligger jo hos prestene som har ansvar for bønn og liturgi. Skal vi synge med hendene i været, eller skal vi knele og bukke hodet? Det varierer så veldig. Og så skal vi bruke mobilen eller ikke? Det er så vanskelig. Personlig som prest, og så jobber som skoleprest, og før som ungdomprest. Jeg gleder meg til at nå hologram blir så mye lettere. Slik jeg kunne bare i stedet for å bruke prosjektet som begynner å bli gammeldags, jeg kan bare plukke ned et bilde sånn, brette opp og vise det, så er det ferdig. I stedet for prosjektet med læret, og slik at da tar det så mye plass, kanskje dekke til Maria som er rett bak der. Så det er slike utfordringer som igjen ligger også hos prestene, slik at ikke jeg flytter ut, eller bytte til en annen menighet, så kommer en annen inn og sier ja, og den neste sier nei. Det er jo også en utfordring for menighetslivet selv. Takk. Okay. Her er det en som vil si noe, Therese, og så er det flere som må bare rekke opp en hånd. Snakk høyt og tydelig, Therese. Også det, hva gjør alt det digitale med ungdommen og barna? Og det betyr kanskje ikke at vi skal nødvendigvis bruke digitale ting hele tiden, men vi må vite hva har de gjort med dem, og hva har de gjort med hvordan de nå mottar informasjon, hvordan de engasjerer seg i dialog, og hvordan de engasjerer seg med seg imellom. Jeg tror der har mye av det digitale virkelig hatt en veldig stor påvirkning. All skjermbruk, all internett, alle YouTuber og alt det der, og press på sosiale medier. Men Therese, kan du komme frem her, så kan jeg utfordre deg litt mer. Kan det være slik at ungdom og ungdom har blitt på en måte ødelagt av denne skjermbruken og disse dyppedittene? Skal du utfordre meg på det? Og er det slik, eller er det ikke slik? Og hva kan vi da gjøre hvis de må på en måte kontre dette eller gjøre noe annet? Ja, ikke sant? Nei, hvis vi er klar over hva det har gjort med dem. Og det er jo fint, for det snakker jo litt rektoriet om, at mange, også voksne, men spesielt barn og unge, har kortere oppmerksomhets attention span, hva sier man på norsk? De har kortere oppmerksomhet, og de er vant til å se ting i bilder. Så liksom å vite noen sånne ting, for da tror vi kan lettere kommunisere med dem. Så derfor tenker jeg, å vite hvordan er det vi kommuniserer med dem, fordi deres hverdag, altså de er jo født i den digitale verden, og vi er innvandrere igjen, ikke sant? Da vet vi hva som fenger dem mest, hvordan å nå best frem. Og det, så da må man ikke kanskje bruke digitale hjelpemidler, man kan, så jeg er også litt sånn ja og nei, ikke sant? Men det er bare å vite hvordan når jeg frem i dag. Og så er jo barna så himla forskjellige, så med noen så vil de gjerne ha masse på høyt nivå. Veldig mange av de som har blitt medlem av NUK, har jeg merket, de er liksom ikke fornøyde med sånne enkle ting. De vil skikkelig gå i dybden, og er kjempebra. Men så har du for eksempel konfirmanter som må ha det på sånn barnehagenivå nesten, ikke sant? Og masse bilder og masse hands-on og sånn, for å i det hele tatt forstå og få det inn. Så det at hva har den digitale verden gjort med dem? Jo, vi må kanskje kommunisere på en annen måte. Men det svarte ikke på alt, men litt. Ja. Har dere tre noen synspunkter på dette? Hva har den digitale verden gjort med de? Kan jeg også stille et spørsmål i tillegg til dette? For det jeg har opplevd når jeg begynte å jobbe med barn i katekese i Norge, noe som sjokkerte meg, er at nå er jeg veldig redd å si det høyt, men religiøs analfabetisme. Og nå lurer jeg på, ikke sant? For vi har bare et møte i måneden, ikke sant? Kan alt det digitale og oss erstatte det som foreldre må gjøre før de barna kommer til oss? På
For jeg vet ikke hvor pengene vi kan være hvis vi snakker hele tiden om abstrakter. De har ikke noe relasjon til dette, og jeg lurer på, kan vi med det digitale skape denne relasjonen? Kan det digitale hjelpe foreldre som ikke gjør noe? Det tror jeg jeg vil svare som prest at det er jo foreldrene som er barnas viktigste kateketer, uten tvil. Hvis foreldrene ikke gjør noe eller nesten ingenting, så stiller jo menigheten og presten og kateketene. De får nesten en umulig oppgave. Men vi vet jo alle, kommer det barn fra en familie som virkelig praktiserer troen og er aktive hjemme, så er det jo en helt annen verden. Med eller uten digital, vil jeg si, er det nesten like dramatisk hvis ikke foreldrene gjør noe. Men så jeg tror ikke det nytter å med digital hvis ikke foreldrene gjør noe. Hvis ikke foreldrene gjør noe, så er kan vi reparere litt, men ikke veldig mye. En ting kjapt til det. Ja. Bare sånn. Jeg er veldig opptatt av at hvis du møter dem med et smil, det å være veldig positiv og møte dem med kjærlighet, jeg tror det gjør veldig mye. At man ikke er så stresset og opptatt av alt man skal lære dem, men møte dem med åpne armer på en måte, så mye som er naturlig. For det er veldig mange av de som ikke møter det så mye. Den digitale verden har gjort oss kanskje litt sånn masker, ikke sant? At vi ikke er vant til relasjoner så mye lenger heller, det er en av de problemene da. Så det å møte dem med kjærlighet og lytte til dem, og så nå vet vi jo i forbindelse med direktoriet at voksenkatekese er det viktigste, om vi ikke får lært dem alt sammen, men får åpnet for en nysgjerrighet og vet at her er det folk som er glad for at du er her, som er glad i deg, interessert i deg, da vil de jo komme tilbake, og da kan vi lære dem mer. Så det er smil på en naturlig måte, møte dem med kjærlighet og interesse, og så får du flere muligheter, for da kommer de oftere. Det tror jeg er veldig viktig. Du har et spørsmål eller en kommentar? Jeg bare lurer på om sødlandmesse er viktig, ikke sant? Kan du snakke med grunnen? For eksempel, sødlandmesse er veldig viktig. Men hvis en prest han sier nett hvor mange barn, hvor mange ungdom, hvor mange som er endret, hvis preken prioritere for de endre, så vi kommer til å miste barn og ungdom. Så hva skal vi gjøre? For meg så dagen i dag, så barn og ung liker å se på bildet. Det som kan komme inn i deres hjerte fortere enn ord og språk. Vi har kanskje tid til ett eller to spørsmål, ja. Litt høyere. Jeg tror vi må starte, og vi må nyte på å starte mer gruppe av katekese til foreldre. Fordi da, jeg tror det er årsaken. Vi har sånne analfabetiske katolske år. Jeg er veldig klar og tidlig til meg når jeg skal, for jeg skal gjøre det det første år. Når jeg spør dem hvem som kan korsteine, og det er 6 år, 7 år, 8 år allerede, og det var en i 30 barn, for eksempel. Ja. Hadde du et spørsmål til? Du hadde to spørsmål, sa du? Nei, det er forslag å fokusere på foreldrene, Man blir kanskje litt fortvilet når foreldrene er helt på jordet, som man sier. Man kommer til katekese, kanskje i andre klasse, og kan hverken fader vår eller korsestein eller noe, ikke sant? Det er jo for dårlig. Vi har ikke så veldig mye tid, og våre utmerkete, fantastiske innledere vil jeg gjerne gi ordet sånn en avslutning etter de siste innlegg og synspunkter. Skal vi ta i samme rekkefølge, Philip? Du har noen avsluttende, fine ord å si oss. Tusen takk, Pater. Du er flink til å spille meg god. Jeg vil bare si tusen takk. Det har vært veldig gøy å være her og hilse på alle sammen. Jeg må nok løpe litt raskt nå, for flyet mitt går om 1 time og 10 minutter. Så jeg må skynde meg ut. Men igjen, tusen takk for at jeg fikk være her. Og så ønsker jeg dere masse lykke til i arbeidet.
Det var utrolig mange viktige spørsmål synes jeg, som ble reist. Jeg har, i likhet med ingen av oss egentlig, svar på alle. Men jeg tenkte jeg skulle dele et par tanker til slutt. Jeg synes det som ble stilt spørsmål om i forhold til foreldre, og liksom hvilket religiøst språk barn har, er interessant. Og et par observasjoner om det. Det ene er at det å spørre barn eller ungdom i katekesen om hva de kan på norsk, er et veldig dårlig redskap for å vite noe som helst om hva de egentlig kan og forstår. Det er det første vi griper til, ikke sant? For vi prøver å fange hva kan de. Men med ungdommer så vet du helt sikkert at det du får inntrykk av er totalt feil. Fordi de svarer ikke i plenum. De hørte ikke spørsmålet. De forsto ikke spørsmålet. De glemte hva de skulle svare. Altså, de er 14, de er i puberteten. De glemmer det, det går ikke. Og med barn, det er litt forskjellig, men de har jo ofte litt... De er i øyeblikket, ikke sant? Og kanskje de har hørt hva korsets tegn er av bestemor på Filippinene, men de skjønte ikke at det var det samme. Og så når du viser dem hva det er sånn, så kanskje de er sånn, åh, men det har jeg sett. Eller kanskje hvis du faktisk går inn i kirken med dem, ikke sant? Og så ser vi, hva gjør vi når vi går inn i kirken, når vi ser vivene? Hva bruker vi det til? Og så er det en som sier, åh, ja, ja, jeg husker ikke hva det heter. Oi, men hvilken hånd, sant? Så jeg tror at vi skal også på en måte stole litt mer på at når foreldrene sender barna til kirken, så er det en grunn til det. Og det er den andre observasjonen min, og det er også fra konfirmantkatekesen. Vi har som regel i St. Halvor barn som kommer, altså ungdommer, tenåringer som kommer, og vi spør dem første gang, hvorfor er du her? Og vi spør dem anonymt på post-it-lapper om det. Og vi får ofte svar som er typen mamma sa det. Og så kan man spørre da, er det tvang? Er det frivillig? Og så sier vi til de, og vi har møte med foreldrene, og sier, dere må snakke sammen om dette hjemme. Det er ikke lov å tvinge barn til konfirmasjon. Det er ikke en norsk regel, det er en katolsk regel. Ikke sant? Så her er det en dialog man må ha med foreldrene om det, men også ikke å ta helt sånn på ordet det de sier. For når vi spør det, vi sier sånn, jeg ville ikke komme i dag. Og så sier vi, ja, men hvorfor det? Og da er det det som jeg sa i sted. Jeg var trøtt. Jeg vil heller være med kameraten min. Men betyr det at du egentlig ikke vil være her? Nei. Men du har også lyst til å sove mer og være med vennen din, som er legitimt, ikke sant? Så pakke opp litt de tingene, det tror jeg er kjempeviktig. Og så tror jeg at vi ikke skal være så redde. De andre konfirmantene vi får, mange av dem har gått litt i messen, av og til på ferie, noen har gått til første kommunion, noen har ikke, noen foreldrene er skilt, noen har flyttet til Oslo fra andre steder, altså det, noen har vært og bodd i hjemlandet til en av foreldrene i en år. Det er utrolig sammensatt, så det er det som Therese sier, at de er så forskjellige, ikke sant? Så på den ene siden ikke være så redd for at de ikke kan alt, og på den andre siden prøve å ivareta forskjelligheten deres. De er forskjellige steder. Noen av dem skal gå på yrkesfag, og noen av dem skal bli leger. Vi har alt, ikke sant? Og da må vi tåle at det er litt vanskelig, og vi treffer med noe. Og jeg tenker ofte som kateket for den aldersgruppen, så er det nyttig å si til seg selv, en, dette er et katolsk kaos, sånn er det bare, og to, resten for den hellige ånd tar seg av. Når jeg passer på en menighet, så er det som foreldre, man blir fortvilet, man blir oppgitt, man blir sint og alt mulig. Og da pleier jeg å gå til den hellige Josef og klage til ham, fordi han er skytshelgen for kirken. Og da pleier jeg å si, du må gjøre noe med det, du som er skytshelgen. Du er der oppe i tillegg, så du kan utføre, kanskje bare gjøre flere mirakler. Vi trenger flere mirakler. Det ser ikke ut som det skjer noen synlige tegn fra deg. Så jeg maser og klager til ham også veldig mye. Og det andre er, da jeg var prestestudent, min åndelige veileder sa dette til meg, at du må huske en dag der som du ble prest, må huske dette her. Du kan ikke elske alle. Du kan ikke hjelpe alle. Du kan ikke være der for alle. Det er bare Kristus som kan. St. Barbara, kysshelgen for min menighet. St. Dola, kysshelgen for Norge. St. Josef, kysshelgen for kirken. Vi ber dem veldig mye også. Men vi kan heller ikke gjøre alt. Det er vår Herre som kan. Hvorfor er det sånn? Han
ha en kjempegod plan. Så vi setter denne, viser denne tillit, vi gjør det vi kan, og resten, sånn som også Martha sa, vi overlater en hellig ånd, fordi det hans kirke, og det Guds kirke, som vi jobber i, fordi vi forvaltere i denne flotte, hellige kirke også. Å være kateket er kanskje først og fremst å få en god kontakt med barna og de unge, og bli glad i disse, og kunne formidle denne kjærligheten og omsorgen for alle. Og så forsøker vi ut fra forholdene, og så godt vi kan, og undervise oss om de tingene de trenger til å motta sakramenter og andre ting. Kjærligheten til barna og de unge, tror jeg, må være det første og viktigste for oss. Da skal vi avslutte med velsignelsen. Har vi det? Herren være med dere. Den allmektige Gud, Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, velsigne dere alle. Amen. Gå hjem i fred. Gud er det, Gud.